Ja, her står jeg på Klepp stasjon, med utsikt, fin utsikt over Frøylandsvatnet, og venter på toget til Stavanger. Jeg har tenkt å ta toget til Paradis stasjon. Paradis stasjon ligger jo rett med siden av Hillevågsvatnet. Det er her de rike i Stavanger har leketøyene sine liggende. Spesielt i den motsatte enden av vatnet. Men disse har både der de bruker de nesten aldri. De har de bare som statussymboler. Rett med siden av Hillevågsvatnet, det ligger jo da den berømte pølsesvingen. Og her har de da begynt på pølsesvingen 1 på opppussingen. Vi kikket på dette her lokalet i slutten på 80-tallet som et alternativ til studio til RFM, men det var jo så plukkrådet hele huset at vi kunne ikke bruke det. Men det er kjekt å se at de nå har begynt å pusse opp pølsesvingen 1. Jeg bodde for mange år siden i Pedersgade, faktisk mens vi drev RFM. Radio FM, som noen tror han heter, men det var RFM. Da bodde jeg i det gula huset der i Pedersgaden 50. Det var jo en sånn blandet fornøyelse. Nei, det var greit nok, altså. Det var det. Der sendte vi pirat-TV. Og 17. mai-tog, det gikk jo forbi her i Pedersgaden. Så den aller første direkte sendingen av 17. mai i Stavanger, det var faktisk på pirat-TV. Dekte ganske store deler av Østre bydel, Pedersgaden, helt noe politikan også. Her i tida lå der tidligere en kjøpmann, veldig kjekk kjøpmann. Det har skjedd mye i Pedersgade, det har kommet lovshop. Det var vel ikke akkurat det som var planen til Wieland, som var formann i Pedersgadens vel, men på et tidspunkt så ga han opp. Så det er mye ny virksomhet i Pedersgaden, det er det. Ja, jeg så jo også at Stavanger Soneterapi har etablert seg i Pedersgaden. Det er jo en veldig bra plass. Og Jodtog Catering finnes da, det har blitt kebabskjappe. Mens Rått Revisor, han er der han alltid vært, i begynnelsen på Nedre Blåsenborg. Det var jo han som var revisor for TV-stasjonen vår. La meg gå litt ned over Nedre Blåsenborg og så se hvordan det ser ut. Egentlig et veldig tragisk syn, for de aller fleste husene står tomme, og er relativt forfallen også. Spesielt det denne svære som ligger på høyre siden der. Det var jo veldig bra for 10 år siden. Men nå er det jo bare nærmest en ruin. Det er litt dumt å se. Skal vi ikke si at de synes vedlikehold av gaden og sånn var helt bra. Det heller da, altså. Det så mye bedre ut før. Her i Nedre Blåsenborg 3, det var der vi hadde studio til ETV. Vi har hatt hele ingenting med orkester eller med instrumenter inne der blant annet. De hadde Asa La Vegas, det var jo litt av et kjør. Dere finner alt det der på forskjellige kanaler på YouTube. Bare søk på ETV, det er ganske spennende. Akkurat hva det hotellskiltet der sto på døren betydde, det må jeg si, jeg har ikke anelse om. Så her dette huset også står til forfall. Og ja, de har jo begynt å pusse opp det nederste der da, men nei, det er rett og slett veldig dårlig standard. Her er studiobygget vårt igjen, Nedre Blåsenborg 3. Har faktisk egen kanal på Twitter det. Ja, vi er jo like i nærheten, og der er det brant så kraftig i Torsgården nå. Vi skal se på det om et lite øyeblikk, hvor det ligger i forhold. I dette huset bodde der en gammel dame som var så glad i Barlo. Jeg følte at Barlo økte sikkerheten når han var i hagen. Så hun var veldig, veldig glad. Her nederst i gaden har de fjernet hele huset til han Husveig som startet Blindeforbundet. Og hele Metro Radio og TV sitt gamle bygg. Akkurat det Husveig-bygget, det lukta jo skikkelig moll for en allerede for 15 år siden det, så det var nok sikkert ikke mulig å redde det. Her er vi rett med Torsgården som brant, og her hadde jo Arnt studio, men ikke under brannen heldigvis. Han hadde nå flyttet lenge før brannen.
Men her har altså Skansat hatt studio før det brant. Nå er det voldsomt med vingling med kamera. Nå skal vi få se hvor det ligger henne da. Se der. Så nær. Nedre blåsen bak brant. Så det må ha vært ganske skummelt for de som har vært i de husene der da når den brann. Ja, her er altså studiobygget vårt nedre blåsen bak 3 igjen. En liten feilklipp. Det skulle ikke være med der da. Ja, ja. Det er et fint hus. Hva for ikke? Og det var da det rakte bildet. Ja, ja, vi får holde ut og vente på et bilde av Breiavatnet, for der kommer et bilde av Breiavatnet, som er jo en perle midt i Stavanger. Breiavatnet skulle fylles ut, for de skulle lage jernbanestasjon der, men det gikk ikke. Er det noen som er glad for det, tror jeg? Ja, det spørs hvordan fremkommeligheten for ambulanser og andre blir her når de er ferige med denne utbyggingen. Der bygger de. Der bygger de. Der bygger de. Der bygger de høyblokker. Der har de bygd. Der holder de på å bygge. Og bakom denne trafostasjonen så bygger de en masse med nye lavblokker. Mange, mange, mange tusen boenheter ekstra bygges her i Østre bydel. Men har kommunen tenkt å gjøre noe med veinettet? Og med parkeringsplasser? Ikke en dritt! Altså, dette kommer til å bli fullstendig trafikkkaos. I tillegg så skjuler jo disse høyblokkene hele utsikten mot Ryfylke. Altså, her skal vi sette tau nå, men det kan vi ikke på grunn av alle bygningene. Her inne med den tidligere badedammen ser det jo regelrett tragisk ut. Fremdeles har du utsikt til denne stygge kornsiloen. Garstadbåten har blitt rimi. Hvem hadde trodd det? Det er ikke det verste. Det verste er når vi snur oss mot badedammen. Hva er dette for noe? Hele badedammen er jo faktisk tatt vekke. Altså, hele perlen badedammen er jo redusert til ingenting. Det er rett og slett tragisk. Og så driver de stygge husene de har bygd. Det er helt tragisk. Hele området er rett og slett tragisk. Her på Eiganes gravlund ligger min kjære mor og far begravet.